Roald. Ferdig med treninga dagen før kampen mot Stavanger. Hvordan følelsen? Nei, den bra den. Et par dager fri nå i jula. Og fått noen treningsøkter inn nå, så blir det moraktig moral, så blir det bra. Det har vært en lang periode uten match. Hvordan påvirker det oss? Nei, det kan alltid være litt sånn plusser og minuser ved det, at du får lade av batteriene, og så er det... Men du kommer kanskje litt ut av timingen, men det er i orden til i morgen. Du så bra ut på treningen. Ja, det ser brukbart ut det, så alle mann er klare til i morgen. Har du en fin juleferie? Ja, jeg kan ikke klage på den. Mye bra gaver. Klar for kamp og tre poeng. Klar for kamp, tre poeng.